Hallo alle sammen, dette her Kaisen Yuga, og kan dere høre det? Hvis dere er helt stille så kan dere høre det. Det er nemlig lyden av saltet som renner av Winter O Games akkurat nå. Så etter min video hvor jeg annonserte den straffen jeg skulle ha overfor Mr. Winter O Games, så lagde han en responsvideo til dette her. Well done. Så vi skal da gå over denne såkalte responsvideoen og debunke alle punktene han sier da imot meg. Blir ikke det gøyalt? Jo, det blir skikkelig gøyalt. Og vi skal vise hvor patetiske disse punktene er. Så la oss kjøre på. Hei folk, og velkommen tilbake til en ny video. Først og fremst, faen ta Kaisen Yuga. Bra start! Starte med et banneord, ja. Ja, der jagde du nettopp bort alle under 6 år som ser på videoene dine. Og det vil si 50% av seerbasen din. Så min gamle venn, min gamle, gode, nærme venn Kaisen Yuga Dag, som jeg har vært superstøttende ovenfor, og en god venn til i flere år nå. Wow, du trekker vennskapskortet allerede her. Uff, du er virkelig desperat altså, til å få deg til å virke som offer her. Trist fjes. Ja, nice forsøk på empati der, Dag. Ja, for det er akkurat ikke det du skal gjøre i denne videoen her, eller? Nei, jeg skal ikke få meg selv til å virke som helst, men Kaisen Yuga, han er den store stygge ulven. Vi tre har da en podcast i lag på en separat kanal, og den heter Drag Bros Podcast, som dere forresten burde abonnere på. Shameless reklamering? Sjekk. Vi har lagt ut 5 episoder så langt, og vi har lagt inn veldig masse arbeid i den, og det virker som at den har fått en god start, det er en bra podcast, og den kan bli mye bedre, og i tilfelle med at den har en veldig lys fremtid. Vi snakket jo om konseptet i månedsvis før vi deltatt lagde kanalen, og så tok det jo dritlang tid fra vi lagde første episode til vi faktisk la den ut og sånn, og på en måte satsa på å gjøre noe ut av den da. Oh my god, din snegle! Kom til poenget! Cut the crap and get to the point! Ingen vil se på livshistoria de her akkurat. Det er 99% av planleggingen og selve konseptet, for det var jeg som fant på jævla ideen. Hva skulle være, hva skulle bestå, hva skulle gjøre på den, og så videre. Det er altså 99% av det med da. Jeg la en sjukt masse arbeid på planleggingen i det her. 99%? Ha! Ikke for deg selv til å virke som et jævla geni her. Når det gjaldt den podcasten, hadde vi alle tre like mye innflytelse. Det var jo faen meg jeg som kom på navnet i det hele tatt. Og podcastkanalen, den står faktisk under eierskap av Kuledanny Plays. Det er han som har laget den i utgangspunktet. Og til og med logoen og banneret er laget av han. Det eneste arbeidet du gjorde med den jævla podcasten var å laste opp podcastene når jeg hadde synket dem ferdig, og du hadde redigert dem ferdig selvfølgelig, og legge til bakgrunnsbilder. Med til og med de figurene på de bakgrunnsbildene hadde Daniel designet. Credit stealing douche. Fordi det Dag må ha gjort da, som den store konsekvensen som jeg snakket om, helt til jeg tydeligvis skal lære meg å føre meg bedre, og stoppe med clickbait-titler som han sier at jeg gjør da. Ikke det at jeg synes at jeg har noen særlig clickbait-titler i det hele tatt egentlig på YouTube. Vel, tydeligvis trenger du å bruke brillene dine oftere, siden du ikke ser virkelig videoer og streams som er clickbait, fra mitt perspektiv. Jeg ser på Fortnite som det ultimate clickbait-spillet for tiden, og når du konstant streamer det, så er det ikke så rart at jeg anklager deg for clickbait. Vi skulle for en tid siden streame Borderlands 2 sammen. Husker du det? Da hadde vi til og med avtalt på forhånd. Men du fikk en trang til absolutt spille Fortnite, fordi du visste at Borderlands ikke ville få like mye seere og views som Fortnite. Bitch! Hadde jeg liksom endret holdningen min og begynner å gjøre YouTube på en måte som han anser som riktig da, så har han endret passord på jævla kanalen. Jeg har ingen tilgang til den i prologen, og det gikk det absolutt ikke. Tror jeg har prøvd hver gang. Og det er jo absolutt bullshit, så jeg laget kanalen, da jeg som gjorde alt. Igjen, det måtte du prøve å ta æren for andres arbeid her. Jeg var den som synket opp lyden for hver bidige podcast vi gjorde. Og dette var fordi at jeg hadde lyst, men også fordi at du ikke gadd, og fordi at du ikke visste hvordan. Og ikke nok at det gjør den 17. venn for han i årevis nå. Så dere aner ikke hvor mange ganger Dag Kaisen kommer til meg og Daniel og Jona og spør om råd, fordi at han ikke vet hva faen han skal gjøre med kanalen sin. Oh boy,
Her kommer det. Du trenger dette kortet for å få deg til å fremstå som en snill person. Du har helt siden Fortnite kom ut, begynt å spille det skitmye, så har du veldig sjelden svart på de gangene jeg har spurt mer, som forresten har vært mye mer i det siste enn for sånn typ 2 år siden, da du var tilgjengelig. Så ikke prøv å få det til å virke som du den kloke helten som hjelper stakkars triste lille meg. Han vil alltid ha oss med på streams og sånn, fordi at han vet at uten oss så blir ikke streamen så stor suksess han kunne blitt, fordi at når han streamer her på en gang, så det egentlig ingen som gidder å se på. Dere tenker kanskje ikke over det, men det når jeg og Daniel og Joma faktisk der og snakker med han og liksom skaper litt sånn mangfold, og det er da det er gøy å se på nye streams. Jeg ville ha dere med på streams fordi jeg ønsket å spille med venner, din pappskalle. Går det an å jekke opp egoet sitt mye mer på denne fyren her? Om egoet til Nico blir noe større, kan han hoppe fra den og ned til IQ-en sin for å ta selvmord. Ikke at jeg joker med selvmord, men det er bare en fin burn. Og fordi at jeg da tydeligvis clickbaita og har blitt for oppsatt på penger og popularitet og sånne ting. Men vet du hva? Jeg fortjener sjukt mye mer selv som du har sett. Jeg har alltid og kommer alltid til å lage bedre videoer og kvalitet enn han gjør på YouTube. Og det er bullshit at han har så sjukt masse selv, så jeg har så sjukt lite. Well, der jekket han opp egoet sitt på Mr. Robin HX-nivå. Well done. Jeg mener, han fikk opp populariteten sin fra Overwatch og clickbait og basically alle tingene han anklager med for å gjøre nå. Wow! Low blow å trekke en Overwatch her, ja. Jeg spilte Overwatch fordi jeg syntes det var gøy, ikke fordi at jeg fikk views av det. Oppmerksomheten som kom med det var en bonus, ikke en faktor til at jeg fortsatte. Og jeg streamet andre ting som fortsatt fikk decent med views og seere, og disse streamene var da uten Joma, Daniel og deg selv, så argument debunked. Jeg mener, han fikk opp populariteten sin fra Overwatch og clickbait og basically alle tingene han anklager med for å gjøre nå. Ok, på hvilken måte clickbaitet jeg Overwatch da jeg drev med det? Om man ser på titler og thumbnails, står det helt tydelig hva jeg gjør i videoen. Hvis man ser på for eksempel clickbait-videoer nå for tiden som er relatert til Fortnite, så lyder det noe sånn som «Får jeg en Victory Royale i Fortnite?» Med en thumbnail som ikke gir noen indikasjon på om personen gjør det eller ikke. Fordi de lurer folk til å se på hele videoen for å se om det skjer. Jeg fikk det her om i Fortbak-podcasten, så det er når jeg får den tilbake. Jeg vet ikke hvordan jeg faen jeg skal gjøre det, men hvis ikke du gjør det, hvis ikke du gir den til meg frivillig, så kommer jeg til å ta den. Jeg mener, om jeg så faen meg dra til Volda og bryte min i leiligheten din, faen meg hacke PC-en din og bare faen meg alt mulig rart, liksom. Og jeg kommer til å fucke det opp om du gjør noen motstand, så Lykke til. Det passordet ligger trygt her i leiligheten. Vel, resten av videoen er det samme bullshit som han har liret av seg gjennom hele videoen, så her er det ikke mer å se. Så, tusen takk for at dere så på denne, kan vi kalle det en roast-video? Ja, vi kaller det en roast-video. Og så ses vi i neste video, eller stream på min kanal. Ha det bra.